Jeg var på en klubb i en ganske liten by. Jeg hadde mistet kjæresten min og kunne godt tenkt meg en ny. Eller i det minste kanskje selskap for natta. Jeg kan huske et par øyne jeg ble veldig betatt av. Jeg ville sikkert at jeg ble med hvis jeg ville. Men hun blei med et stiv som stein, nesten som hun lille. Så ille blei det at jeg måtte spørre, hva i veien? What? I don't even understand what you're saying. Og i helvete, det var en utlending. Og jeg som hadde tenkt å late som jeg var en gammel kjenning. Har'ke jeg sett deg før, det pleier å fungere. Det er jævlig banalt, men du har ingenting mere. Så skjer det, hun kommer mot meg og sier, you must be queer, you look like that with those fucked up clothes you wear. What have you got against homo, sa jeg for å få det på det regnet. Så snudde hun på hæren, og jeg var alene. Det viste seg senere hva som var den egentlige grunnen. Tidligere hadde DJ'en spilt musikk fra undergrunnen. Og vi dansa som vi var gale, kanskje unormale, men er ikke det som er idealet. Lokalet var ikke helt tomt når vi dansa sammen. Og vi dansa sexy også, men det gjør det også over dammen. Og ja, vi var vel bare gutter, men jeg ser ikke problemet. Det var i hvert fall en kar som ikke likte at jeg ble med. Så han kom bort for å kjipe og prøvde å være breial. Men etter kun kort tid så ble jeg jævlig lei han. Han sa at han ble kvalm, at han fikk lyst til å banke. Han sa at sånne som deg har sine egne steder å vanke. Det er ikke din sak i det hele tatt. Om jeg er homo, du har ikke noe mer. Jeg gidder ikke å svare på sånt, det er ikke noe å diskutere. Du har problemer med holdningene dine, kamerat. Du burde heller dra til en hjernekrymper og ta en prat. Så jeg gikk min vei og trodde det hele var over. Men rundt omkring er det masse holdninger som bare sover. Så ryktene gikk og kom altså fram til denne dama. Og plutselig er jeg like aktuell som Dalai Lama. Og det er helt greit sånn sett fra hennes side. Men hva alle andre er opptatt av det for, ja faen si det. Poenget er at legning er en helt privat affære. Det private er politisk, og så enkelt kan det være. For hvis du kjiper meg for å danse, hører da med to som elsker med hverandre. Her ligger det noen holdninger vi må forandre. Din verden er for enkel, du er for snever. Du tenker kun A4, men det er ikke sånn man lever. Så ta det bare rolig og la meg få neste dansen. Livet kan være utrolig hvis du først får sansen. Og hvis du absolutt vil tro at jeg foretrekker gutter, hvorfor kommer du til meg og ypper når du vet det ikke nytter? For det er du som har en sykelig oppførsel. Du tråkker på andre med din intoleranse. Så det spørs vel om vi ikke må ta igjen på antihomokjøret. Det er så jævlig barnslig at du gjør deg fortjent til en lån. For om du virkelig er hetero, hvorfor kommer du trekkende med sånn en holdningsretro? Du bør spørre deg selv hva det er som er verst. Og er det homofili eller fobi som er perverst?